skal vi ta en lydprøve fra stillaset her oppe på Ta sjansen. Og så lurer vi på om dere hører greit der borte. Er det bra lyd? Er det litt lavt? Ok, litt høyere opp, ja. Så hvis lydmannen kan kjøre litt høyere på og få... Nei, det er min lyd, den der stemmen som skal inn i den biten. Der var det, da hjelper det seg. Hører dere greit hva vi sier nå? Hører dere hva jeg sier? Ja, sånn skal det låte. Og så kan Geir prøve sin mikrofon. Den er berømt å ha. En, to, en, to. Hører dere meg, ja? Ja, det er deilig å få så mye. Ja, Geir, nå har jeg stått på scenen en stund og rota, og har du holdt på med båtene, så nå regner jeg med at du har full kontroll med både sikkerhet, båtene, deltakere, så at vi kan starte til tida, eller? Ja, det er jo, vi skal jo være fashionable late. Alt skal være 5 minutter forsinket på Elvefest. Det er greia det, ellers er det ikke Elvefest. 5 minutter for deg, men vi er i gang, altså. Vi har fått tak i alle båter, og vi gleder oss sinnssykt. Jeg lover å kjøre lite busser ut først, da. Ja, og er det sikkert som svar vi har bak oss her? Ja, og det er litt info til dere som kjører båten, men de sier dette alle sammen da. Dere må ta vare på båten deres. Det er ikke søppel i havet. Det må dere ta med dere hjem når dere er ferdige, og flytten. Dere får hjelp av folk å åpne båten. Men dere må ta med søppel til havet. Søppel. Du tenker at båten synker. Det er bra konstruksjon. Det skal dere da få hjelp til opp, men dere må ta med seg skiten hjem. Det er et godt utgangspunkt, og har vi noen som er ansvarlig for sikkerheten her på podiet, Geir? Der, hvis du hører hva jeg sier, så vet du spurt deg at er det noen der som er ansvarlig for sikkerheten, og det er du. Ja, da. Og du heter Håvard Hedvig. Håvard Hedvig, det er fra Hedvig Hedvigs-varianten, ja. Deres ansvar her i dag er å passe på til startskjerm. Ja, så er alt den kontrollen fra deres ståsted. Ja. Det blir spennende, og for ikke alle deltaker er så drivfullt i forhold til sikkerhet, og hvem har flyttet best på den type ting? Flyttet best, ja.